Hei, mitt navn er Per Christian Rekdal, og jeg skal ha matt 110 statistikk 1 ved Høgskolen i Molde. I dagens informasjonssamfunn har vi en formidabel tilgang til data, også mye numeriske data. Og det er viktig å kunne bruke og forstå tallene på en fornuftig måte. I matt 110 statistikk 1 er en introduksjon til fundamentale konsept og metoder i statistikk, vitenskapen å trekke konklusjoner fra talldata. Studentene ved Høgskolen i Molde skal ha dette kurset er blant annet studenter innenfor studieretningene økonomi og administrasjon og logistikk. Både eksemplene i kompendiet i dette kurset og de tilhørende øvingsoppgavene preges av disse disiplinene. Det betyr at eksemplene i kompendiet, tematikken i øvingsoppgavene, er i stor grad motivert ut fra disse disiplinene, logistikk og økonomi og administrasjon. Så velkommen til Matt 110 statistikk 1 ved Høgskolen i Molde.